med ekorn. Denne tyske rungen vokste opp med maur. Og denne gutten vokste opp med noe gress. Gress! Ja, sa jeg gress? Bra nok, eller skulle jeg skrike enda mer? Vel, jeg sier det på tre forskjellige måter, tekniker Brynhildsen, så kan de selv velge. Gress! Så får de bare stifte inn den som passer, Brynhildsen. Tilgjengelige frinsegodene, Mikkelsen tar her den såkalte elvegutten med seg bak huset for å bli bedre kjent. I en opplevelse som ikke besetter noen, unntatt noe gress! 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 Takk, det greise! Nå var deres lumpende vurdering, sjåfletor. Jeg synes ikke de burde valgt ordet gress. Blir ikke for dem. Det er feil ordvalg. De burde valgt ordet knipe, knast eller vagle. Dessuten sa de alt for lavt. De skulle ha sagt gress. Meget høyere. Slik. Gress! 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 Spis dere! Gress! Gress! Men det videre. Ja, jeg videre. Jeg har aldri blitt så glad noen gang når jeg hørte den meldingen, da jeg gikk fullstendig bananas der inne. Viste følelser som brøt alle konvensjoner innenfor fjernsyn. Men det er derfor dette programmet er såpass populært. Folk viser følelser. Så nå må jeg roe meg litt ned. Sånn, nå har jeg roet meg ned. Vel, vel hjem. Takk for meg.